Rolf Stenersen var en svært mangfoldig og fargerik personlighet i mellomkrigstidens Norge. Han skrev bøker, var en prominent surrealistisk forfatter. Han var først og fremst aksjemegler, så han hadde jo penger, og han skjønte hvordan man også kunne investere dette her i kunst. Og han begynte å kjøpe inn disse, som har fått tilnavnet 30-tallsmodernistene i norsk kunst. De som begynte å jobbe med flate, det dekorative og det moderne, abstraherte formspråket. Sånn som Olav Strømme, Sigurd Winge. Og denne utstillingen vil vise, bredden i norsk kunsthistorie. En ting er denne relasjonen Rolf Stenersen hadde til Edvard Munch. Rolf Stenersen oppsøkte Edvard Munch på Ekely rett etter Første verdenskrig. Og de fikk etter hvert et nært vennskap. Stenersen meldte seg som en alt mulig mann og en slags hjelpegutt for Munch. Og kjøpte da flere tidlige arbeider av Edvard Munch. Og denne dialogen og denne konversasjonen han hele tiden hadde med Munch preget jo også til en viss grad hvilke kunstnere han kjøpte inn. Det finnes også flere da viktige sentrale kunstnere fra mellomkrigstiden. Vi vil også her se et maleri av Per Krog. To barn, et sentralt verk av Reidar Auli, pubertet, andre kunstnere som på en måte også ble veldig viktige da etter 2. verdenskrig, sånn som Arne Ekeland og Jakob Weidemann.